Etiopia og Eritrea. En hel generasjon har vokst opp under denne 27 år gamle krigen, og NRK har besøkt de frigjorte områdene i Eritrea, der krigens hverdag er blitt det normale. كلما بيتم صورة زلو بسقتي درجة زبوس حكما يوم قال لي أم بنفر تديثاتهم قال لي أم بسألعي قال لي أنك بحمان كون هول زموت هون هول يا أنا لك مسدادي أم سلحة ورا رب نور اللون عدنا سألعي مساعتي مساعة سباتن يقتلن قزوتي ندن تريتي يزمتن زلنا وري أيوه Jeg gir litt informasjon for de frigjøringsbevegelsene. Og så jeg har tatt noen ting fra smøret til dem. Og så jeg sprang litt papir og sånn, skrevet av politikere og sånn. Og så begynte det å brenne for deg. Du måtte forlate Eritrea. Ja. Og du, Genet? Jeg flyttet. Jeg flyktet fordi min far var politisk aktiv, og han bestemte at jeg skulle ut fra Addis Abeba, fordi vi bodde i Addis Abeba. Og den andre grunnen var at etiopiske tar eritreiske ungdommer for å gjøre militærtjeneste. Og så da min far bestemte at jeg skulle flytte. I Solomonadalen har den eritreiske frigjøringsbevegelsen EPLF samlet mer enn 600 foreldreløse barn. De er krigens ofre i den langvarige frigjøringskampen i Eritrea. Barn av foreldre som har mistet livet under etiopiske bombeangrep. De lever i en situasjon hvor nettopp krigen er det normale, med en konstant trussel fra etiopiske jagerfly som brått raser over det forrevne dalføret. Rundt 150 voksne har ansvaret for ungene. De fleste er tidligere frigjøringssoldater ved fronten, mange merket av krigen. Og de viser en grenseløs omsorg for barna her i Solomonadalen. Og det trengs, for her er ressursene knappe både på vann, vaskemidler, telt, varme klær for vinteren og ikke minst leker. Likevel er det vaskedag på smårollingene tre ganger i uka. Og de ser ut til å trives med det. Etter den grundige vasken fra topp til tå blir det delt ut nye, rene klær. Ungene tar det de får. Det er ikke snakk om mine eller dine klær. Mitt eller ditt gjelder ikke her i Solomona. Det er en holdning de tar med seg når de ved 7-årsalderen forlater Solomonadalen og drar over til Seroskolen i et annet dalføre. På Seroskolen tilpasser elevene seg raskt forholdet mellom lek og arbeid. De utvikler forståelsen for hva som er nødvendig for å dekke deres egne behov, evnen til samarbeid og til å vise ansvarsfølelse, til å stole på egne krefter og på egne initiativ. Seroskolen strekker seg over flere dalganger hvor ulike klasser holder til, hvor elevene får sin undervisning og hvor de sover. På Seroskolen er det vel 4000 elever og 200 lærere som hjelper hverandre med å hente vann og ved, vaske klær og gjøre rent i klasserommene og i sovesalene. En av de daglige pliktene er å hente vann, og da er det godt å være mange om jobben. Vanning av skolehagen er neste post på programmet for tredjeklassingene, som sørger for at den store vanndunken blir fylt opp. Skolens geiter streifer rundt i dalen på jakt etter saftige blad fra de tørre tornebuskene. Det er tredjeklassingene som har ansvaret for at flokken holder seg unna skolehagen.
Overalt hvor det er mulig har elever og lærere anlagt små grønnsakshager godt skjult under trærne. Hver klasse har ansvar for produksjon av grønnsaker, og skolehagen blir stelt omhyggelig. De eldre elevene hjelper de mindre med å vanne og luke. Mais og paprika gror villig. Det blir et kjærkommen tilskudd til den ellers så enkle kosten. Zero school was established in September 1976. At that time it had some 92 students and about 15 teachers who had neither the teaching experience nor the teaching materials, nothing of the sort in terms of curriculum or text, etc. It started from scratch. Over the years it has served in a very real sense as a laboratory for testing the EPLF ideas on education and developing these ideas into what has today become a national educational program that's being implemented throughout liberated and semi-liberated Eritrea, as well as in the Sudan for Eritrean refugees. Skoleåret har nettopp begynt. Mange nye elever har kommet til Zero-skolen, noen så langveis fra som USA. Det er mye som må settes i stand før undervisningen kan ta til etter sommerferien. Sjuendeklassingene har vært oppe på fjellet i ett døgn for å hente tømmer. I timesvis har det gått med de tunge stokkene på skuldrene før den verste heten setter inn. Det er lite med trær rundt Zero-skolen, og de trærne som finnes må bli stående for å gi beskyttelse mot flyangrep. Tømmeret skal brukes til tak på klasserom og sovesaler til de nye klassene, og til å reparere de gamle klasserommene som har blitt tatt av regn og flom. Arbeidet går raskt og effektivt unna. Et annet arbeidslag med sjuendeklassinger bygger og utbedrer veien for at de tunge tankbilene med vann og bensin til aggregatene lettere skal komme fram. Det er felles anstrengelser, og ingen sluntrer unna. For elevene ved Zero-skolen må alt ryddes fra grunnen av for at skolen i det hele tatt skal bli en realitet. Det tunge arbeidet fortjener en pust i bakken. Klassekameratene til Jordanos er som en stor søskenflokk. De har gått i samme klasse og bodd sammen siden de kom til Zero-skolen, eller Revolusjonsskolen som den også kalles. Ikke alle er så heldige som Jordanos, som har et bilde av familien. Hver tredje elev har ingen foreldre i det hele tatt. Dessuten har Jordanos en yngre bror ved skolen. Han går i femte klasse. Men til daglig er det klassekameratene som Jordanos har å dele hemmeligheter og opplevelser med. Teachers are not only teachers, but also like father and mother and brothers and sisters for most of the school children. And it is through these very close cooperative relationship among the children themselves and among the children and the teachers and staff members that we try to overcome the stresses that are incumbent in the ongoing war situation in Eritrea. Vi er under trærne hos 7A. De første årene får elevene undervisning på morsmålet. De vanligste språkene er tigrinya eller tigre. Men når elevene kommer i de øverste klassene, foregår all undervisning på engelsk. Det gjelder fag som matematikk, fysikk, kjemi og samfunnsfag. Elevene er stolte av skolen sin, selv om bare noen få klasser har tavler og andre hjelpemidler som kart og plansjer. De har heller ikke nok pulter og lærebøker. Lærebøkene trykkes i EPLFs trykkeri, som dessuten skal forsyne alle de voksne som nå for første gang
får en anledning til å lære å lese og skrive. Undervisningen blir avbrutt av en matpause midt på dagen. På grunn av det høye elevtallet og plassmangel må undervisningen foregå både på formiddagen og ettermiddagen. Elevene samles i kafeterian, noen enkle steinbenker under et lett sivtak. Kosten er enkel og lite variert. For tida er det mangel på gjær, brødet hever seg ikke og er tungt fordøyelig, og det må bløtes opp med suppe. Grønnsakene fra skolehagen kommer derfor godt med senere på året. For Mohammed og de andre elevene kan nok livet ved skolen til tider være nok så stritt, men langt bedre enn en flyktningetilværelse i Sudan. Elevene ved skolen har klare instrukser i slike tilfeller, og de minste barna har lært seg stå stilleleken. En liten bevegelse kan være nok til å tiltrekke seg pilotenes oppmerksomhet. Som regel raser jagerflyene forbi, men mange av elevene ved Zero-skolen har selv opplevd bombeangrep og vet å ta seg i vare. Vi har også disse konstante air-raids, som reminder barna at krigen fortsatt går. Make their life very insecure. But there is also the children have learned through experience, through hardship, to adapt to this war situation. In other words, what is an abnormal situation is for them, has for them become normal, which means they know nothing else. And it's under these conditions that they are trying to learn. They go to school and they learn very early in life to be responsible for themselves, for their classmates, even for their teachers. I håndarbeidstimene får elevene undervisning i tradisjonelt kunsthåndverk som teppeveving og sivfletting med fargerike bånd av garn. Det er ofte nyttegjenstander som kurver og fat, små esker eller billedvev. Også i metallsløyden blir den teoretiske undervisningen knyttet til skolens eget behov. Her lager elevene bøtter til vannhentingen og enkle jordbruksredskaper til skolehagen. The underlying principle is that our educational system, in concrete terms our curriculum, our national educational program, must first and foremost serve the needs of our people, the overwhelming majority of our people, whose educational needs as well as other needs have been neglected for centuries by successive colonizers. Derfor har de elevene som nå får en fullverdig utdanning en tung bør å bære. De vet hvilket ansvar de har for framtiden, for oppbyggingen av samfunnet i de frigjorte områdene, eller i et fritt Eritrea. Volleyball er populært på fridagen.
Derfor tar elevene ivrig del i arbeidet med å lage ny bane. Stativet til nettet har de laget på sløyden. Frigjøringsbevegelsen har altså gjort onsdag til fridag, hverken de kristnes søndag eller muslimenes fredag, nettopp for ikke å sette de to religionene opp mot hverandre. I Eritrea er vel halvparten av befolkningen muslimer, den andre halvparten kristne, og landet har 9 nasjonale folkegrupper med hvert sitt språk. I denne nasjonale mosaikken erfarer elevene at samspillet er viktig for vennskap og framgang. Men fritid er likevel noe elevene ikke har mye av. Og på den nye tekniske skolen i Vinna er elevene i full gang med sine eksamensforberedelser. Den tekniske skolen kan bare ta imot 120 elever. Derfor er det bare de med beste karakterer og god helse fra Zero-skolen som får plass. På den toårige skolen er halvparten av elevene på alle de 5 yrkeslinjene jenter. Bilmekanikerlinja, elektrolinja, snekkerlinja, mekaniker og bygningslinja. Den tekniske skolen i Vinna er et stort løft i EPLFs utdanningsprogram. Skolen har fått og kjøpt maskiner og utstyr i utlandet, og flere av lærerne har forlatt godt betalte jobber i utlandet for å ta del i utviklingen av yrkesskolen. Skolen bygger på prinsippet om engasjement fra både elever og lærere. This school gives for all Eritreans from all over the corner of the world. Free school. The aim is to give the young children a technical know-how. And because they do not have school of technical in any other, we are bound to give them. It's better for their future. And after they finish, they can go anywhere within Eritrea, either in the countryside or with EPLF, even outside. Alle vil gå på bilmekanikerlinja. Men å få tak på modeller av bilmotorer som elevene kan trene på, er både vanskelig og dyrt. Skolen har modeller og deler til alle bilmerkene som er i bruk i de frigjorte områdene. Elevene skal kunne reparere dem alle. Det går hardt utover bilparken. Tunge lastebiler går i kontinuerlig trafikk med matvarer og forsyninger fra Port Sudan, gjennom ørkenområder og over steile fjell til Eritrea om natten. Veiene er røffe, ofte bare et elveleie som flommer under regntiden. Det stiller store krav til sjåførene. New car. Ja? Very tiger. My car is small tiger and me. Many tigers. Yeah? Yeah. My, the road is very bad because it is very river and any stream. Very bad, the road. At day, no drive the car, because it is very camouflage. The Ethiopian soldiers are, by aeroplane, if you'll go, you'll clean the car, it is not continue drive. I sommerferiene blir elevene utplassert på de mange verkstedene rundt omkring i de frigjorte områdene. På bilverkstedet får de framtidige bilmekanikerne praktiske erfaringer med å skifte både drivaksler og støtdempere. I stedet for å importere deler blir reservedelene laget på EPLFs egne verksteder. We are trying to create a new generation of Eritreans who are physically healthy and fit,
emotionally balanced and intellectually well equipped for the task of economic and social reconstruction that awaits them ahead. Eritreerne vet å bruke tida godt. Eritrea har mye å ta igjen. Krigen har skapt et generasjonsgap i utdanningen. Derfor blir det satset enormt på undervisningssektoren. Men ungdommen må i stor grad forme sin egen utdanning. De må foreta sine valg ut fra den situasjonen de befinner seg i dagens Eritrea. Det finnes ingen ferdige modeller som eritreerne kan ta over. Ingen enkle kopier. Den langvarige krigen har skapt et umiddelbart behov for å forene teori og praksis, som har gitt disse ungdommene en styrke for oppgavene som ligger foran dem og de mange unge eritreere i utlandet som en gang vil vende tilbake til sitt hjemland. The future lies in the youth. So we're always concerned about how much they know about Eritrea in the struggle. The more they know, the better is the result for the future. Selv om krig er det normale for en hel generasjon av eritreere, forsøker elevene ved Zero-skolen og i Vinna å skyve krigen til side og konsentrere seg om de valg de har truffet og de mål de har satt seg. Med fred i et fritt Eritrea vil målene være innen rekkevidde. መጣ ዘለንውጥን አብ ግዜ አራፍታይ ማለት ሻድሻክ ፍልም ሶዳኩ አብ ናይ ኤሌክትሮኒክስ ስለተ መዲበዝ ነርኩ አው ኸ ገለ አፋፍነት ስለዛሐስኩ ኤሌክትሮኒክስ ኮኒ ዝነር ኤሌክትሮኒክስ አብ ዝሕጅ ዘሎ ዋን ትምዕባለ ናይ ዓለም ብሙሉእ ናብ ኤሌክትሮኒክስ ማዕቢሉ ስለዘሎ ኣነ ኸዓ ቴክኒሽያን ናይ ኤሌክትሮኒክ ናይ ሬድዮን ናይ ሰዓትን ክኾነ ዘሊ ዋላ ካልኦት ቲቭን እዚ ቪድዮ ሕጂ ተማሂረ ንመጻኢት ነቲ ዘይተማሃረ ህዝብን ዘይነቕሑ ሓፋሽን ከነቅሕን ክምህርን ንመጻኢ ድማ ንሃገረይ ብዝተፈላለየ መገዲ ክሃንፅ ናይቤትል ባንክቲ ኤሪትሪያ ኦ ኖርያር ፋድመስ ኩሎ ናይቤትለ under visse de andre ungdommene som er i frigjorte området, og jobbe litt der. Tilbake til Eritrea. Jeg vil også, først og fremst, jeg vil fare med Udana etterpå jeg skal dra til Eritrea. Men jeg har ikke bestemt meg når jeg skal bli det. Jeg må fare ካልኦት ብፆተይ ከዓ ኣብ ምሳይ ኣብ ንዕልለሉ እዋነ ገሊኦም መምህር ክንከውን ኢና ንብል ገሊአና ከዓ ኤሌክትሮኒክስ ገሊኦም ቴክኒሽያናት ገሊኦም ከዓ ዶክተርስ ንምንታይ እዚ ኩሉ መምህርና ንመርፀሉ ምክንያት ንሕና ሕጂ ስለ ዝመሃር ዘለና ዳሓር ከዓ ዘይተማሃረ ህዝቢ ኤርትራ ብዙሕ ስለ ዝኾነ ንዕኡ ንምምሃር ኣብ ኤርትራ ሕክምና ከዓ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ሕማማት ኣነጥፍእ እዚ ቴክኒሽያናት ከዓ ናይ ዝተፈላለየ ዓይነት ቴክኒክ መካኒክ ክንፅግንን ክንሰርሐን ስለንደሊ እዚ ኩሉ ፊልድታት ንመርፆ ንመፃኢት ኤርትራ ማለት ድዩ ተማር ናጽነትና ብቕልጽምና ማይ ረጥ